Arbeid til flere er vår viktigste jobb. Derfor prioriterer Høyre 1000 nye tiltaksplasser for folk med nedsatt arbeidsevne og 1000 nye varig tilrettelagte arbeidsplasser, fordi alle har noe å bidra med. I regjeringens forslag til budsjett var det ingen. Og I skriftlige spørsmål stilte jeg spørsmål om hvorfor, og svaret var blant annet trygg økonomisk styring, strømpriser og at det ikke var mulig å finansiere alle gode formål. Alle skjønner at det ikke er penger til alt, men politikk det handler om å prioritere. Så helt konkret, hvorfor mente regjeringen at det var viktigere med flere fylkeskommuner til hundrevis av millioner av kroner, heller enn å prioritere arbeidsplasser og anstendighet for folk med nedsatt funksjonsevne? I dette budsjettet så har vi prioritert arbeidsplasser. I løpet av det året som er gått, så er det om lag 118 000 flere arbeidsforhold i løpet av det siste året. Vi har i forslaget for statsbudsjettet fremmet forslag om en ny og forbedret ungdomsgaranti, nettopp for å få flere unge ut I arbeid, der vi styrker innsatsen og laget rundt de ungdommene som faller utenfor, som har hele livet foran seg, og som trenger bistand og hjelp til å komme ut I arbeid, og som trenger koordinering rundt helsetjenester og eventuelt utdanning og kvalifisering. Og derfor er jeg veldig fornøyd med at vi sammen I regjeringen, I samarbeid med kunnskapsminister og helseminister, nettopp har sett på det tverretatlige samarbeidet, fordi at vi vet at skal vi klare å få flere ut, så trenger man individuell oppfølging, tverretatlig samarbeid og et godt lag rundt de ungdommene som sliter. Stokkebø. Men statsråden svarer jo ikke på spørsmålet. Det står tusenvis av unge med nedsatt funksjonsevne utenfor arbeidslivet, og regjeringen I sitt forslag la inn 0 nye plasser. I fjor fikk Høyre gjennomslag for å kartlegge behovet for flere VTA-jobber, og den viser at vi årlig trenger 900 nye. Mens Høyre tar dette på alvor med 1000 nye jobber, er regjeringen og SV sin enighet langt under dette behovet. Så har regjeringen tenkt å ta denne realiteten inn over seg, eller vil en la køene av unge funksjonshemmede uten jobb fortsette å øke? Statsråd Persen. Det har altså blitt enighet om å øke bevilgningen til VTA med 37 millioner kroner for 2023, og det betyr at tiltaket styrkes med om lag 250 plasser, og det er selvfølgelig kjempeviktig. Når jeg snakker om ungdom som står utenfor arbeidslivet, så er det mange av de som har helseutfordringer. Og når det gjelder ungdom som skal ut I arbeid, sånn at når det er 118 000 nye arbeidsforhold, så er det også muligheter for å bruke tiltaksplasser til ungdommene våre som trenger den bistanden. Og vi har også styrket IPS, altså oppfølgingen av unge som da har psykiske lidelser eller har rusproblematikk, som også er et veldig viktig tiltak, nettopp for å styrke det som handler om arbeid, og også bidra til at de kan stå I arbeid resten av livet sitt, noe som også bidrar til samfunnsøkonomien.